Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi gå gjennom greske polisstater, altså dette polisbegrepet. Og nå skal vi ta utgangspunkt da, i kompetansemålet sammenligne hvordan demokrati i antikken og demokrati i vår tid har gitt mennesker ulike muligheter til demokratisk deltakelse. Ved inngangen til antikken så fantes det bronsealderkulturer i de greske områdene. På Knossos, nederst i bildet, så fantes det da det vi kaller palasskulturer. Og på fastlandet, rundt det som heter Mykene på Peloponnes, så fantes det også bronsealderkulturer som de senere greske antikke menneskene har i sine myter og fortellinger. Denne kulturen forsvinner, og det vet vi ikke helt så mye om. Noen spekulerer i at kulturen på Knossos skyldtes da et type vulkanutbrudd, og litt den myten om Atlantis skal ha vært basert på at det er et folk som forsvinner, ikke nødvendigvis et land. Men rundt 800 år før Kristus så dukker da opp en sånn polisetablering. Og det er da liksom vi først har da kilder, både arkeologiske og etter hvert også skriftlige kilder på det som på en måte inngår i det som vi kaller antikken. Polis og akropolis, som da er denne høyden dere ser i bakgrunnen her. Dette her er Aten, blir da plassert på en topp, naturlig topp. Slik at de omkringliggende bøndene da kan flykte opp på toppen og i forsvar. Men her utvikles det etter hvert også handelsboder, og her tas beslutninger. Polis, det er da denne bystaten. Og det er denne samfunnsorganiseringen vi ser rundt omkring i dagens Hellas og langs kysten i dagens Tyrkia og rundt Svartehavet. Og det er det som er liksom kjennetegnet ved inngangen til antikken. Dette er ikke bare det fysiske, altså selve bystaten, men det handler også om de borgerne som slutter seg sammen. Og de slutter seg sammen for å forsvare seg mot ytre fiender. Og kan si, det å bygge da denne bystaten og forsvarsverkene da på en høyde, så kan man da flykte ved eventuelt uro. Og rundt denne polisen, altså innenfor bymurene, så var det gjerne religiøse templer. Det kunne være torg, altså agora, eller andre sånn type opplæringsinstitusjoner da. Så det er liksom her filosofien oppstår, når mennesker møtes da innenfor disse bymurene. Spørsmålet er hvorfor disse polisene oppstår i denne type organisering da. Det kan skyldes en befolkningsvekst i regionen, og at det gjennom handel for eksempel, håndverkere, som da på en måte tar del i polisen, har på en måte økonomisk makt, men ikke politisk.
Så disse spenningene kanskje tvinger fram en type organisering for å forsvare seg selv og om de menneskene som inngår i polisen. En annen årsak er at vi er inne i jernalderen. Og når man klarer da å utvinne jern, så får man bedre redskaper som gir større avkastning. Men i tillegg kan man også si at man får bedre forsvarsevne og på sett og vis angrepsevne. Og det er akkurat den der etablering av altså et forsvar i polisen med da disse fotsoldatene, hoplittene som de kalles, som da skulle forsvare polisen. Og de som kunne forsvare en polis, de måtte også ha rett til å ha medbestemmelse. Og derfor så var da kravet om borgerrettigheter i denne polisen. Store deler av Hellas, i hvert fall fastlandet, er kupert. Det er buktende kystlinjer. En del øyer og fjell som naturlige sånne barrierer. Det tvang nok fram da et forsvar av polisen. Og på sett og vis så søkte folk sammen i beskyttelse. Vi ser også at skriftspråkene, og da spesielt det greske, at man får et alfabet, at det forener polisene, men også for så vidt også forener folk mellom polisen i Hellas. Og så spekulerer noen i at kanskje grekerne som folkeslag, altså kommer fra disse indoeuropeerne som har innvandret da fra øst, at de kanskje også er rotløse, selvstendige og patriotiske. Og i hvert fall hvis du ser til mytene og den greske myteverden, da, så er det stort fokus på da å ære sine forfedre, guder og gamle heltefortellinger. Men de var også ekspansive og hadde utforskertrang. Og det ser vi gjennom at de ekspanderer, kan si, til andre deler av for så vidt hele middelhavsområdet.